La brette trynet på. Ja, gjorde han det? Ja. Ingen sånn, vet du. Så han var så hissig, den der? Ja. Han ville ikke med som... Han ville ikke anse. Han ville ikke ha noe med. Han ville ikke det, Nei. Han ville ikke det. Ja, hvem var så hissig? Altså hunden til Per? Ja. Ja, den er veldig sånn... Denne her er veldig rolig. Den var veldig med i gang og ville mest få flug i hovedet. Det ville han få. Han var jo malt til sønnen min også. Ja. Og da ville den hunden hoppe i hovedet på det. Og så en drever, vet du. Hvor skjønt her var. Ja, fint. Det er sånn når du bor på den rette siden av Prestvann, som jeg sier. Per er jo i Amerika. Ja, hun kommer neste torsdag. Ja. Men hun har hatt børs der for en stund. Ja, hun har vært til sted nå, da har hun vært til å se 20 uker. Ja.